Et annet tema som er viktig å belyse i forhold til dette med belastningsproblematikk og eventuelt kunne forhindre eller forebygge skader, er bruk av vernesko. Verneskoene kommer i ulike former og farger, og det er ikke noen regel for hva type vernesko en bør eller skal bruke, annet enn at de bør være høye. Men i tillegg til at verneskoen er høy og har en vernetupp, så kan det godt hende at den har en spikersål i seg, som gjør at skoen blir stivere enn dette. For denne har ingen spikersåle. Så ikke trø på spikeren med denne, men den er veldig fin i forhold til det å beskytte foten ellers, også rundt anklene. Men inni skoen så finnes det andre bestanddeler også, og det som er vanlig i en vernesko er at den har en såle. Og disse sålene kan være oppmerksom på at de har litt ulik og varierende kvalitet. Stort sett de fleste innleggssåler de har nesten pappkarakter. Veldig lite demping, veldig harde og blir veldig fort tynn og utslitt. Så det en kan med fordel gjøre er at en bytter det ut med en silikonsåle eller en dempesåle. Og der kan en finne noe som passer for ens egen fot og føles komfortabelt. Men poenget er at dette vil gjøre at den støtbelastningen får fra underlaget opp gjennom kroppen blir mindre. Og det vil ha påvirkning som regel er gunstig form på rygg og bekken og knær og ankler. Så hvis en har mulighet og anledning, så er det et lite triks å kunne ta av seg verneskoene for eksempel i lunsjpausen eller i en mikropause. Vifte litt på tærne, rulle litt på anklene og gjerne gå litt opp og ned på tå for å aktivere leggmuskulaturen og hjelpe blodet litt tilbake igjen i kroppen fra beina. Dette her kan jo redusere både stølhet i leggmuskulatur og øke bevegelighet i ankler og redusere en del av smerte- og ubehagsproblematikk i fot. Da vil vi nytte høve til å si takk for følget. Jeg håper både at Mark og det har lært litt på veien her. Og snappe opp noen triks som de kan bruke. Lykke til.